Tirsdag morgen rykket nødetatene ut til en melding om trafikkulykke på Riksvei 9 i Ytre Stray. Ved 8:30 hadde politiet og 2 ambulanser ankommet stedet. Vi fikk en trafikkulykke hvor 2 biler var involvert. Et kjøretøy har noe skader i bakkant. Det er uvisst skadeomfang på den ene føreren som er kjørt til legevakt, men den andre føreren har det bra, forteller politiets innsatsleder Tor Kallholt.